Du kjenner det begynner å stramle seg litt. Yes. Husk på at tauet fra sikring. Du må stå for klatringa selv. Yes. Yes. God tur. Takk. Okay. Tau. Ja, begynn å ta. Rødt tau. Det var ikke så galt. Stor lort I hvert fall.
opp den allerede. Ja. Glemte du å kikke opp? Ja, opp litt, jeg satt ut. Woo! Velkommen. Takk. Sørg for at han er bedt på en drømme. Tør du å gå bort og se hva livet ditt hang i? Det nå der? Ja. Det var den han hoppet på. Denne pinnen der. Ja. Ja. Safety first. Det er et bål.